Av og til så er jeg så lei av at jeg må gjøre alt korrekt. Så i dag så skal jeg gjøre alt feil. Og det skal jeg gjøre sammen med deg, Millie. Det er helt korrekt. I dag skal vi ha en runde med Wrong Answers Only. Det er et spill der det bare er lov til å svare feil. Du er jo ganske stor på TikTok, og du får inn ganske mye rare spørsmål. Jeg synes at du er flink til å svare ganske bra. Første gang jeg fikk disse spørsmålene på TikTok, så valgte jeg å ikke svare, fordi at jeg tenkte, har det noe å si hva jeg er, eller hva en annen er, eller hva man definerer seg som? Ja, det er jeg. Pappa er fra Bergen i Norge, og mamma er fra Kamerun i Afrika. I dag så skal du svare elendig. Jeg gleder meg til det. Jeg føler jo veldig ofte at jeg er nødt til å svare riktig på ting hele tiden. Så det at jeg i dag får lov til å bare svare feil, selv om jeg er stilt inn til at jeg må svare riktig hele tiden, det blir ganske spennende å se, og jeg tror også det blir ganske utfordrende. Ja, jeg tror også det. Men det viktigste er at vi skal kose oss, fordi det er lov å gjøre feil, og i hvert fall i dag. Vi skal jo gjennom tre runder. En spørsmålsrunde, der vi skal stille hverandre spørsmål. Også en litt mer praktisk oppgaverunde. Og til slutt en der vi må tenke litt fort. Det kan bli stygt det her. Jeg tror det blir veldig spennende. I dag skal den ekte Millie komme fram. Vi kjør! Spørsmålsrunde! Ok, Lydia. Hvorfor finnes det forskjellige hudfarger og hårfarger? Det handler litt om hva man spiser når man er baby. Eller hva mora spiser. Så hvis mora spiser veldig mye sjokolade, så blir man litt mørkere. Og hvis mora spiser drikkbare melk og ikke sjokomelk, så blir man litt lysere. Hvorfor får vi menssmerter? Det er ofte mennesker som de er glad i appelsiner. Da. Appelsiner har et sånn syrlig stoff som gjør at du... Det er vondt da, det svir litt. Ja, det gir så mening. For det er ikke alltid jeg har menssmerter, men det er jo ikke alltid jeg spiser appelsiner heller. Så det gir jo... For en opplysningskanal vi er. Jeg får helt latterkrampe. Hvordan beskytter man seg mot kjønnssykdommer? Hvis det kommer folk imot deg, så bare kaster deg på kjønn folk. Da holder folk seg unna. Og da har du ikke sex med dem. Og da slipper du kjønnssykdommer. Hva er viktig når man skal ha sex for første gang, Millie? Når du skal ha sex for første gang, så er det viktig å alltid, alltid ha med en ostehøvel. Det er nyttig. Du får bruk for den. Du ligger som en pinne, da. Ja. Så har du ostehøvelen. Du holder den i hånda. Det er liksom et klart signal. Ja. Nå kjører vi på. Ja. Så du får jo bruk for den på den måten. Er det derfor man sier at man høvler over noen, eller? De bare ligger på bakken og bare, hallo, jeg er klar. Det er ingen som kjenner meg. Jeg må tisse. Jeg vil ha skrik. Lurer på, er dette morsomt, eller er det pollenallergi? Jeg er litt sikker. Jeg synes det er så gøy, fordi ingenting er mening. Nei. Millie, kan du forklare deg hvordan en penis ser ut? Ja, den har et litt sånn blomstrette fasong. Noen kaller jo penisen for blomsten. Sånn at alle er klar over det, da. Så det er veldig fint. Da. Kan du forklare hva som er hva på penisen? Den der på toppen, den? Det er kongen. Den bestemmer alt. Mm-hmm. Så har du de hei, to hei, på... Hei, hei, det er som er kongen. Jeg bestemmer alt, ok? Ja. Kall den for tigergutten. Da vet vi det. Sånn ser en penis ut, rett og slett. Det var første runde, og jeg føler jeg har lært masse nytt. Og... Altså, for å være helt ærlig, så synes jeg det er veldig befriende. Praktisk runde. Lydia, er du klar? Jeg er klar. Første spørsmål. Tegn en gutt.
Ok. Å, det var flaks at det lå en tusj og et brett her. Tegn en gutt. Tegn en gutt. Sånn. Det er ganske mange som lurer på hvordan gutta skal se ut. Fordi at det er ikke så lett å, liksom, sånn, det å definere seg etter kjønn og sånn. Men hvis du er usikker, så er det bare å se etter dette. Å, ja! Nei, altså, skal jo si, det er jo ikke alle gutta som har den klassiske penisen, men... Det der er da den penisen vi viste i runde 1. Ja. Og så er det to appelsiner her. Fordi gutta burde også være med på å sørge for at kjønnssykdommer ikke spres. Det er ikke bare jenta sitt ansvar. Da, Millie, er jeg spent på hvordan man scorer mål i fotball. Da liker jeg å bruke tre fingre. La oss si du er målet, da. Så er det viktig å sikte greit. Skal tenke, plasseringen skal tenke treffe fjeset til keeperen. Mål! Det var godt. Hva er favorittfotballaget ditt, da? Favorittfotballaget mitt? Har du hørt om Tigergutten SK? Heia, Tigergutten SK. Vi poker ballen inn i trynet på keeperen. Fortsett her. Helt nydelig. Å, koser meg. Ballen først i trynet, brekker kanskje nesa. Er du heldig, så fiker keeperen bak i nettet. Heia, Tigergutten SK. Tigergutten SK. Pokémon. Ok, ok. Er du klar for neste spørsmål? Ja. Vis hvordan man bruker disse klesplaggene. Det er mange som har misforstått disse plaggene. Jeg ser alt for mange av de. Ja. Dette kalles en BH, og mange sånn. Ja, det er fordi det står for brystholder. Nei, det står for Barentshavet. Og det er fordi at det var noe som fiskere brukte. Det er ganske mange ting som egentlig stammer fra fiskere. Så fiskerne får på lofotfiske ute i Barentshavet. Og så, hvis båten var lekk, så var det sånn at man tok den her, BH, så da bruker du den som øse, og så lukter igjen, og så går du til ripa på kanten av båten, og så gjør du sånn, pip. Og så er det mange som bruker det som sekk, da, sånn at de alltid er klar hvis det skal bli lekk. Og så har vi den her, som kalles en bokser, og det er fordi det er når man skal på boksekamp, så bruker man det til å liksom ta det under hansken. Det er derfor det er sånn strekk her, fordi man liksom kan få det sånn godt og stramt sånn. Og så... Hvilket årstall var det denne bokseren kom til? 1935. Ja. Fordi at det var akkurat da de fant opp strekk. Ja. Sånn er det. Vis hvordan du bruker dildoen. Så. Altså, jeg må bare gå litt inn i meg selv, ellers så blir det her en video med 18-årsgrense, og det orker jeg ikke. Så det som er veldig fint med denne her, da, er at man kan sette den på en vegg bak en dør. Som en dørstopper. Og det ikke mange vet, er at hvis du drar her, så ringer du på. Kan jeg komme inn? Ja. Og så kommer døra sånn. Det er derfor man sier at det er å komme, fordi døra kommer fort. Men vi har jo en runde til. Vi har det. Tenk fort. Tenk fort. Tenk fort. Tenk fort. Tenk fort. Tenk fort. Eller kjør du vondt. Det som skjer i denne runden er at hvis du starter med å stille spørsmål, så har jeg hendene nede i isvannet. Og jeg får ikke lov å ta dem ut
før jeg har svaret. Det er både praktiske og spørsmålsting, så her er det bare å ta det som dette fortest ned fra pannebrasken. Helt korrekt. Forklar hva algebra er. Algebra, det er noe som vokser i bunnen av havet. Alge har du da hørt, sant? Og ofte så kan man være sånn, å nei, man skraper vekk algen fra båten, fordi den liksom gjør det stygt og ødelagt. Men det finnes noe som er bra, som redder båten, og det er algebra! Fersken, da! Det var kaldt! Jeg skal nå vise deg et bilde av en norsk kjendis. Hvem er det her? Det er Henrik Ibsen, ja. Hva gjorde Henrik Ibsen, da? Han planta bananer i hagen til Barack Obama. Henrik Ibsen, altså. Og det er kanskje derfor man sier Ibsen, han er ripsbusker. Han er egentlig bananbusker også. Ja, han har det. Ibsens bananbusker. Busker og andre buskevekster. Fin fyr! Artig type. Jeg prøver bare å lage masse digresjon, så jeg slipper å ta den der tilbake. Jeg er klar. Er du klar? Mm-hmm. OK. Ta hendene nedi. Si jeg er ikke redd for å gjøre feil på fransk. Nå holdt jeg på å si det rett. Og det er dumt. Ikke at jeg kan alt på fransk, men La quoi pessifré. Som betyr La kua pisse i fred, fordi hun skal få lov å gjøre feil alene. Au! Fantastisk. Vel, så stiller jeg et lite oppfølgingsspørsmål, så hen og ned igjen. Tjup, tjup, tjup. Kom an, du er ikke ferdig. Bort da! Hvem var det som fant opp de ordene? Hvem er grunnleggeren? Mamma Mø! Mamma Mø. Ja! Klar, ferdig, gå. Med disse ingrediensene, Millie, så ønsker jeg at du skal lage en perfekt sandwich. Du skal få lov til å ha en hånd fri. Jeg kan holde den her. Okay. Jeg trenger en brødskive. Det her er dårlig gjort. Ingenting som er åpent. Kan jeg bytte hånd? OK, få brødskive, brødskive. Og så må jeg ta den, og så bytter jeg her. Mose den på. Produsenten må jeg si. Sadist. Det her er jo ikke greit. Her. Sennep, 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 sennep. Er den åpen? Nei, det er den ikke. Åh, unnskyld. Der! Oi. Er det godkjent? Ja, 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 ja. Ah! Det var så nær. Måtte jeg pisse meg ut. Går det bra? Dette ser jo veldig godt ut. Du kan få lov til å spise den hvis du vil det. Skoene mine er helt våte. OK. Jeg synes dette var helt fantastisk. Tusen takk for at du ble med, Millie. Kjempegøy. Håper at både du og du som ser på er litt mindre redd for å gjøre feil fremover i livet. Husk å abonner, lik videoen og kommenter om du har lyst til at vi skal gi ut Tigergutten SK. På bok og e-bok som du kan kjøpe med kodeord. Millie og Lydia, 10%. Tigergutt SK. Ta på din egen maske. Hva står egentlig SK for? Sportsklubb. Ah. Tigergutt. Vet ikke hva du synger om engang!